bare sjekke nå at videoen på. To praktiske beskjeder først. Det det jeg la ut på Facebook i går. Hvis du ferdig med øving 5, så kan det være et godt tips å gå på eksamensoppgaver. Som det står på Facebook-siden vår, de fire siste eksamenene er laget med, og de er veldig relevante i forhold til vår eksamen. Så ute på Hymoldex så kan vi bare gå på den linken her. Ja, det funket vist ikke helt. Sånn. Bare går vi på den linken der, håper den fungerer. Så ser du der er det lagt ut de fire siste eksamenene sammen med de fire siste komplette løsningsforslag. Alt er komplett. Så hvis dere da simulerer en eksamen ved å bare sette av 4 timer, bruk kalkis og formelsamling og ingenting annet, kun kalkis og formelsamling, så kan dere gå gjennom gamle eksamensoppgaver. Det er kjempegod trening til eksamen, og så kan dere sette karakterer på dere selv. Så kan dere være så ærlige eller uærlige dere vil, men det kan være ganske sunt, for når du går gjennom og retter, så ser du, oi, det er den feilen du gjorde, ja. Ok, men da kommer du ikke til å gjøre den 8. desember i hvert fall, den feilen der. Ja, men det kan jeg legge ut etter hvert det da. Men for å stå så må du ha 40%. 40% rett. Så det er litt vurderingen i bildet selvfølgelig. Og selv om du har rett svar, så er det ikke sånn at du får 100% på oppgavene. For det er mange som gjør utregninger feil, og mange får rett svar på mystiske vis. Særlig der det står vis at oppgaver, for der har vi jo svaret. Der er de fleste kommer frem til svaret på etter det alle vis. Men utregningene er også da viktige. Og spørsmålet er hvor lite eller hvor mye som kreves på eksamen av mellomregninger. Da kan dere bruke løsningsforslaget som pekepinn. Så du må ikke gjøre det akkurat sånn som løsningsforslaget. Du kan gjøre litt mindre eller du kan gjøre litt mer. Men da har du i hvert fall en pekepinn. Det var det ene. Punkt 1. Punkt 2. Jeg ser at det er mange som ikke har fått oppdatert godkjent lista si. Jeg tror det sto... Ja, her ser du at Robin Lange har lagt ut en del ting. Og her tror jeg det er en del som... ganske mange serier som ikke har fått oppdaterte godkjentlister, og måten vi gjør det på. I øvingstimene fremover, både Kristiansund og Molde, jeg tror ikke de har samme problem med Kristiansund, men på øvingstimene, så kom frem og snakk med øvingslærer, så ordner vi det der og da. Så hvis dere mener at de ikke har godkjent og sånne ting, ikke registrerte på godkjent lista, så ordner vi det. Det er ikke noe big deal. Så bare kom frem i øvingstimen, så skal jeg logge meg på godkjent lista, og så oppdaterer vi den slik at alt er i orden. Og det gjør vi som sagt i øvingstimen etterpå, i dag eller på torsdag, og tilsvarende i Kristiansund hvis det er behov i Kristiansund. Da fikser vi det. Påminnelse, for å få tilgang til eksamen, minst 4 av 6 øvinger må være godkjent. 4 av 6. Spørsmål? Ok, da går vi på side 242 i kompendiet. 242 kan alle slå opp der. 242. Og på 242, det er summen av en aritmetisk rekke. Og jeg har skrevet opp det på skjermen her. Og skrevet opp på tabla. Setning. Og en setning, det er altså en læresetning som må bevises. Det er ikke noe vi bare kan skrive ned. Ofte så gjør vi det, men det er altså et bevis. Behind the scenes. Og det beviset gjorde vi forrige time. I går, og nå skal vi oppsummere resultatet. Dersom vi har en aritmetisk rekke, som betyr at differansen mellom to påfølgende ledd er konstant, så gjelder at den n-summen av Nils første ledda er gitt ved dette.
Spørsmålet igjen. Hvorfor kalles det der for differens? Hvorfor kalles det her for differens? Ja. Det er differensen mellom to påfølgende ledd, for hvis vi tar det der oransje der nå, så ser vi at det kan selvfølgelig skrives AI pluss 1 minus AI. Er lik det? Da har jeg bare flyttet den A-en på andre siden. Og da ser vi at differensen mellom to ledd, det er bare det. Og det er konstant. Når vi har en slik rekke som har den egenskapen, da og bare da at forskjellen mellom to ledd er en konstant, da og bare da kalles det et aritmetisk rekke. Og hvis vi tar et veldig enkelt eksempel på det her, S4 er lik 1 pluss 2 pluss 3 pluss 4. Hva er differensen her? 1, ja. Det er rett. Det er fordi at når vi tar forskjellen mellom to sånne, så er det 1. Forskjellen mellom disse to er 1. Forskjellen mellom disse to er 1, og forskjellen mellom disse to er 1. Så det er konstant for hvert ledd. Vi legger til 1 hele tiden. Så dette er aritmetisk rekke. Og da fant vi ut forrige gang at summen av aritmetisk rekke er gitt ved det her. Og vi hadde også måte å huske regel på den der. Det var noen som kom til min pause og sa det. Hvis vi ser på det leddet her, det er satt parenteser rundt der, så er det første leddet og siste leddet halve. Så det betyr at hvis jeg skal finne den her, S4, så er det antall ledd da først og fremst, N her, som er 4 i dette tilfellet. 4 ganger første og siste ledd. Og det første leddet, skal vi se, gjør det ikke helt rett da, jeg bare gjør det sånn. Antall ledd er 4. Første leddet er 1. Det nilste leddet, altså siste leddet, er 4. Halve. Så det her er snittet mellom gjennomsnittet av første og siste ledd. Det er en måte å huske det her på, for det at summen blir bare gjennomsnittet av første og siste ledd. Så vi kan tegne opp sånne firkanter og sånn for å se hvordan det fungerer, men vi kan ha det som en huskeregel, at summen er bare du ganger antall ledd, ganger gjennomsnittet. Det er en huskeregel. Så bare en liten digresjon til. Hvis vi har da at A2, det er da lik A1 pluss D. Og A3, det er da selvfølgelig lik A2 pluss D. Nå har jeg bare skrevet ut definisjonen på en aritmetisk rekke. Men hvis vi nå setter inn noe for A2, men A2 er jo gitt ved det her, så jeg kan jo sette den inn der. Så da får jeg A1 pluss D pluss D. Sånn, for det er jo den her. Og da får jeg at det her er lik A1 pluss 2 ganger D. Med andre ord, A3 er lik A1 pluss 2D. Hvis du gjør noe tilsvarende, så får jeg for det AN-leddet. D er lik A1 pluss N minus 1 ganger D. Ja, hvorfor blir det sånn som det her? La oss gå tilbake igjen på den her og se mønstret. La oss se på mønstret. Vi startet bare med å skrive at A2 lik A1 pluss D.
Og det stammer jo rett og slett fra definisjonsligningen. Så det ser vi jo her, at A2 er lik A1 pluss D, det ser vi fra definisjonsligningen. Så det skrev vi opp her. Så går det på neste. Bruker definisjonsligningen igjen. Og da ser vi at A3, det er bare lik A2 pluss D. Da har vi bare brukt definisjonsligningen igjen. Men A2, den har vi jo et uttrykk for her. Så da kan vi bare sette inn for A2 her, og så får vi A1 minus 2 David, pluss 2 David. Vi setter bare den ene inn i den andre. Men da ser vi mønstret da, at hvis vi skal uttrykke det tredje leddet ved hjelp av 1 her, så er det samme som 3 minus 1, altså n minus 1 generelt. Når det står 3 der, så er det hakket mindre der. Så hvis det står A7 der nå, hva tror dere det hadde stått der da, når vi repetert den prosessen her flere ganger? Hva tror dere det hadde stått der hvis det hadde stått A7 her, og vi har regnet A7-leddet og gjort det her flere ganger? Hvordan tall hadde stått der? 6, ja. Og hvis det hadde stått 19 der nå, A19, det 19. leddet, så hadde det vært A1 pluss bam, bam, gange det, og hvilket tall har stått der da? 18. Det er rett. Av den grunn kan vi skrive denne summen på en alternativ måte. Altså, siden så bruker vi da det uttrykket der. Det nilste leddet er lik A1 pluss Nils minus 1 ganger David, så er. Ja, men da setter vi det inn her da. Vi setter bare dette her inn hit. Skal vi se om vi greier å få det til. Vi setter den bare inn hit nå, og da får vi at summen av de n første ledda er n gange A1 pluss n minus 1 halve gange d. Hva betyr dette her? Dette betyr at om vi har en aritmetisk rekke som er bare sånn at differansen mellom to påfølgende ledd er en konstant, hvis vi er i den situasjonen og vi skal summere de n første ledda, så kan vi finne den summen ved å enten vite første og siste ledd, eller bare første leddet og differansen det. La meg gjenta det. Det er to måter å finne summen på. Det er enten hvis du vet første og siste leddet, da er vi i mål. Enten første og siste. Eller om vi vet første leddet, bare første leddet og differansen det, så kan vi også finne. Så avhengig om vi vet det ene eller det andre, så kan vi bruke den ene eller andre formelen. Dette er veldig teoretisk, så la oss ta et eksempel. Og det er eksempelet på side 243. Og da sier vi følgende. Vi skal finne S100 er lik 1 pluss 2 pluss 3 pluss og helt opp til 100. Og det å gjøre det her for hånd er ganske mye arbeid. Du tar 100 ledd, og jeg er sikker på at dere bruker en halvtime på det. Men la oss se på det her. Hva er A1 i det tilfellet her?
Vi skal ha et tall. Vi er på jakt etter et tall. Hva A1 i det tilfellet her? 1, ja. Bra. Og A100, som det siste leddet. Det 100. Så kan vi finne differansen. Hva det? Det 1, ja. Det rett. Det 1. Og vi ser at det bare øker med 1 hele tiden. Det jevnt og trutt, det samme systemet. Hvis du bryter systemet, forget it, da kan vi ikke bruke formen. Hvis det et system, kan vi bruke formen. Og annet antall ledd, det 100. Skal vi se. Igjen så tror jeg vi vil viske litt da, for da at vi vil være litt mer økonomisk. Jeg tar bare plassen. Så da ser vi på den her, så var 1 pluss 2 pluss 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 opp til 100. Så gjør du 1, metode 1. Og så gjør vi det her borte etterpå på metode 2. La oss si nå at vi en eller annen grunn bare hadde, men når vi har det ene så har vi for så vidt det andre da. Men la oss si nå at vi av en eller annen grunn bare har det her. Første og siste ledd. Og vi må jo vite hvor mange ledd vi skal summere her da. Det må vi vite. Så da bruker vi S100. Og da bruker jeg første formel først. For vi vet første og siste ledd. Og siden vi vet første og siste ledd, så er denne formelen mest lur å bruke. Og den sier først bokstaver, ikke drus på metall. Første og siste halve, altså gjennomsnittet, og så kan vi sette inn tall. N100 ledd, og første ledd var der, og det var 100 halve. Og det her skal vi bruke kalkis på. Og da kan vi ta opp kalkisen og gjøre, så kan vi gjøre det sammen. Og da gjør vi sånn, vi tar, skal vi se, 100. Og det er viktig at dere gjør det her rett, slik at dere har rett parenteser og sånn på kalkisen. For litt avhengig av hvilken kalkis dere har, så kan dere få, noen må ha parenteser, og noen må ikke ha det. Slik at det her må vi greie å beherske i forhold til 18. desember. Gange parentes 1 pluss 100 halve. Da får jeg dette tallet. Greide du det? 5050? Fikk du det? 5050? Bra. Da er vi ferdig med metode 1. Greit, metode 2. La oss si at vi av en eller annen grunn bare har informasjonen at vi har bare det første leddet. Vi har bare første leddet, som vi kjenner. Og vi kjenner differansen, og vi må også kjenne hvor mange ledd vi skal summere. Det er vi nødt til å vite. Og da bruker vi formelen. Denne, S100, er lik, og så setter vi om formelen først. N gange parentes A1 pluss N minus 1 halve gange det. Er lik. Greit, nå bare setter jeg inn. 100 som er 1 pluss 100 minus 1 halve gange 1. Sett inn det her, og får 50-50 da også. Konklusjon. Det er to måter
der og der. Det to måter, likeverdige måter, å finne summen av en aritmetisk rekke på. Og den gang vi vet det ene eller det andre, så kan vi finne på det, hjelp av de to måtene. Egentlig så er det litt feil å si det at det to forskjellige måter, for det egentlig en og samme måte, fordi at vi har følgende sammenheng mellom leddene. Så har vi det ene, så har vi også det andre. Men i noen tilfeller så er det hensiktsmessig å bruke det ene fremfor det andre. De er like gode, og de gir samme summen. Greit. Spørsmål? Hvis ikke, så går vi til 444 og ser på geometriske rekker. Geometriske rekker på side 244. Geometriske rekker. Dette kan virke litt teoretisk, men vi skal bare gå gjennom teorien nå, så skal vi massivt anvende denne teorien på også en del logistikkoppgaver, men ikke minst på finansmatematikk. Så da må dere ha finansmatematikk opp med han som har hatt eller skal ha finansmatematikk. Ja, det er en god gjeng av dere. Dette her er teorien som gjør at dere kommer til å forstå det som foregår. Så det virker litt tørt den timen her og neste time, men neste uke så skal vi allerede gå på finansmatematikk da, og da forstår dere hvorfor vi gjorde det vi gjorde. På samme måte som dere i kapittel 1 kan det, hadde litt sånn små trøbbel med å forstå hva er vitsen med det her. Hva skal vi med logaritmer og sånne ting? Jo, så har vi eksempel på, på renteformelen, at vi må greie å løse den, så må vi ha logaritmer. Og her er det minst like tydelig. Geometriske rekker. 5-3. Georekker. Og da skal vi definere hva vi mener med geometriske rekker. Og da har jeg vel gjort det sånn at en geometrisk rekke, den er definert på at AI pluss 1 er lik K gange AI. Hvor K kalles kvotient, kvotient, noe som dette. Kvotient, det er altså et forhold. Forhold mellom to ting. Og vi så at differansen D i aritmetiske rekker kalles D for differans. Og da spør jeg spørsmålet, hvorfor kalles den konstanten der K for kvotient? Og kvotient kan du si forholdet mellom to ting, to tall. Hvorfor kalles det her kvotient? Fordi at forholdet mellom to påfølgende ledd i rekka er konstant, ja. Men her står det jo ikke noe forhold mellom her. Her står det ene likt produktet av det andre. Men de kan jo bare dele på, ikke sant? Sånn som dette, så er det her konstant. Så om du skriver det som et forhold mellom to påfølgende ledd, det er konstant. Det er liksom dobbelt bra det her, for det K står for konstant, og K står for kvotient. Så det er en god huskeregel. Så om vi skriver det på denne måten, eller på den måten, er et fett.
man skjønner da motivasjonen, for det bare forholdet mellom. La oss gjøre sånn som vi gjorde forrige gang. Utlede summen av en geometrisk rekke. Og dette har blitt utskrevet. La meg skrive det her ut. Og så 5, 3, 1, sum. SM. Nå jeg på side 245. Det vi gjorde forrige gang, forrige time, det var å utlede summen til en aritmetisk rekke, og veldig forenklet sagt, veldig forenklet, arit rekke 1, så var summen av en aritmetisk rekke, veldig forenklet sagt, bare som en huskeregel, basert på det faktum at 7 pluss 3 er like 3 pluss 7. Ved å bruke det faktum, så kunne vi hjelpe av litt manipulasjoner, og bruke definisjonen på aritmetisk rekke, så kom vi frem til at summen var gitt ved den formelen som vi så på i sted. Se nå på følgende. Geometrisk rekke. En geometrisk rekke har gange i seg. Sju ganger tre er tre ganger sju. Reelle tall komputerer, som det heter. Det betyr at rekkefølgen spiller ikke en rolle, selvfølgelig. Og litt forenklet sagt, som en huskeregel, det er faktisk grunnlaget til å nå i neste omgang finne summen av en geometrisk rekke. Så nå skal vi gjøre, i de neste 7,5 minutter, så skal vi gjøre litt sånn manipulerende ting, som er litt sånn teknisk, matematisk og sånne ting, som kan virke litt kjedelig. Men de få stegene skal lede til et ganske elegant og kort resultat som vi skal bruke. Og vi skal summere det i en setning. Akkurat sånn som vi gjorde med aritmetisk. Og veldig forenklet sagt, som en huskeregel, så er det altså dette som er bakgrunnen. Og vi skjønner jo det, for det at her, det virker rimelig, for her er det jo ganging, så da er det greit. Og da har du selvfølgelig noe med gangen å gjøre her. Det er geometrisk. Geometrisk har noe med gangen å gjøre. Det er gangeforhold mellom ledda. Her var det bare en differens. Altså pluss og minus, om du vil, mellom ledda. Så jeg har lyst til å bare skrive ut det. Starte med å skrive ut. A1 er jo AM, så den er grei. Men A2, hva er den ifølge den her? Når vi setter i'en da lik 1, så blir det 1 pluss 1, som er A2, og så er det K ganger A1. K ganger A1. Hva er A3 for noe? Ifølge den definisjonsligningen her, vi kan gjerne skrive def om du vil. Hva er A3 gitt ved, ifølge den definisjonen her? Jeg tror det var rett. A2 ganger K. Ja, A2 ganger K. Eller la oss si bare A ganger A2. Det er helt rett. Men det litt poenget er at han sa det omvendt, han A2 ganger K. Og det er akkurat like rett. Men bare for å få et system på det, så siden jeg gjorde den rekkefølgen her, så gjør jeg det samme her. Bare for å være litt systematisk. Men det er helt rett som du sier. Spiller ikke hva rolle rekkefølgen. Reelle tall er kommutativ, som det heter. A4 da.
A4? Ja, K ganger A3. Men la oss gjøre litt til her. Den er grei. Men nå setter jeg inn her for A2. For hva er A2 for noe? Hvis jeg setter inn A2 her, for vi har et uttrykk for A2. Hvis jeg setter inn A2 her, så får jeg K ganger A2. Men hva er A2? Det er jo K ganger A1. Og K ganger K er jo K i andre. Ok, bra. Så at det er en strek der og en strek der, for det er mellomregning på en måte. Bra. Ja, men la oss prøve med en karen her. Dette er K ganger A3. Men hva er A3? Hva er A3? Skal jeg sette inn her? Det er K i andre ganger A1, ja. Det er helt rett det. Og det satt jo bare inn her for A3. Og hva er K ganger K i andre? Det er jo K i tredje. Ganger A1. Så hvis vi ser her. A2 er K i første A1. A3 er K i andre A1. K4 er K i tredje A1. Hva tror dere K33 er? K33, det er K opphøyd i 32, ja. Nå har vi funnet systemet. Det er hele systemet. Helt rett. Så, la oss nå finne summen. Og da finner vi summen. La oss ta bare tre ledd da, i børjan. Det holder. Da skjønner vi tegningen. Da tar vi S3, summen S3. Det er jo selvfølgelig A1 pluss A2 pluss A3. Det er det ingen som tviler på. Og så bestemmer vi oss for å bare beholde. A1 er jo A1, men hva er A2? Ja, riktig. A2, det er bare K i første om du vil, eller bare K ganger A1? Det er rett. Så det er K ganger A1. Og hva er A3? Yes! K3, det er jo det her, det. K i andre ganger A1. Ja, har vi funnet der. K i andre ganger A1. Ok, så da stopper vi der foreløpig. Og så gjør vi ikke noe mer foreløpig. La oss gjøre noe følgende ting. Venstre side lik høyre side. Hvis jeg ganger med K der, så må jeg gange med K der. Right? La oss prøve på det. Det gjør da, jeg tar den der, og så ganger den med K, men da må jeg gange den også med K. Altså da får jeg K ganger S3, det er det samme som K ganger hele dyret der. Altså A1 pluss KA1 pluss K i andre A1. Enig? Eneste jeg gjorde var bare dette her. I ganger med K på begge sider av ligningen. Og så tok jeg den her, og så ganger jeg med K her. Og så ganger jeg med K her. Det lå. Og så bruker jeg pilmetoden da. Ganger bare ut. Den ganger den. Den ganger den. Og den ganger den. Da får jeg. Den ganger den blir K ganger A1 pluss K ganger KA1 blir jo K i andre
A1 plus den gange den blir K I tredje A1. En strek der og en strek der. Enig så langt? Nå tar vi bare differensen mellom D-leddet minus D. Forskjellen om du vil. Forskjell. Eller differens. Altså vi tar forskjellen mellom SK gange S3 minus S3. La oss bare regne ut den forskjellen der. Når vi skal regne ut den forskjellen, så setter vi inn det uttrykket for det der, bam, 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 minus det der, bam, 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 bam. Setter vi inn den først. K ganger S3, ja, det jo gitt ved det her, så det K ganger A1 pluss K ganger A1 I andre pluss K I tredje ganger A1. Minus S3. Men S3, det var jo bare det uttrykket her, som var A1 gange K. Nei, A1 var det sånn først. Minus, dette leddet, KA1 minus dette leddet. K I andre, A1. Rekk opp hånda og fortell meg noe. Rekk opp hånda og fortell meg noe. Ja, det bare første og siste ledet som overlever, for de andre kansellerer. Hva var det du sa der? Det gikk litt fort. La oss se på en gang til. K ganger A1 minus K ganger A1. Altså. K I andre ganger A1 minus K I andre ganger A1. Så, men dette overlever. Og dette overlever. Så bare det første leddet der, og det siste leddet der overlever, så det vi står igjen med lik, det dette leddet, som K I tredje A1, K I tredje A1, det den, minus den karen der, minus A1. Hva det vi ønsker nå å komme frem til? Hva skal vi gjøre nå? Vi nesten I mål, men ikke helt. Hva det vi ønsker å løse med hensyn på alene? Hvilken størrelse I den ligningen her ønsker vi å løse på med hensyn på alene? Hva det vi skal finne? Vi skal finne summen. Så vi ønsker å finne S3 alene. Hva skal vi gjøre nå for å få S3 alene? Ja, løse ringningen med hensyn på S3. Så la meg skrive opp ligningen en gang til, og så skal vi se hvordan vi faktisk gjør det. Det helt rett. Så det som står her K gange S3 minus S3 lik. Og så det greia her, K I tredje. K I tredje gange A1 minus A1. Hva gjør vi nå? Du ser på en side, du kan ta S3 ut på
Du kan faktorisere på begge sider, ja. Fordi vi kan ta S3 ut her, fordi at det en... Hvilken av de to typene faktorisering som vi har det her? Felles faktor, ja. Andre var nullpunkt. Og denne er felles faktor, så vi setter den karen utenfor, og den karen utenfor, for den er felles for begge to. Den, og den setter vi utenfor, for A1 er felles for begge to, og vi får S3 K minus 1 er lik A1 K i tredje minus 1. Felles faktor. Hva gjør vi nå? Ja. Dele på k minus 1 der, og dele på k minus 1 der. For da går den mot den. Og vi står igjen med S3 er lik A1 gange k i tredje minus 1 k minus 1. Her så vi på tilfelle med tre summer. Når du har tre ledd. Når du har tre ledd i summen, altså vi hadde bare 1, 2, 3. A1, A2 pluss A3. Så det er kort og greit. Så summen av de tre første ledda er bare pam, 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 pam. Altså K i tredje og så videre. Hvis den der går over til Nils, altså til N, kan være hvilket som helst tall. På hvilken måte vil det påvirke høyresiden, tror dere? Nå generaliserer vi. Ja? I stedet for K3, så blir det K1. Yes, helt rett. I stedet for K3, setter jeg lang pil her i. Så blir det N. Det er helt rett. Så på samme måte som vi hadde en sum for aritmetisk rekke i forrige time, så har vi en sum for en geometrisk rekke. Det må være et system for at dette skal gjelde, og systemet er dette. Hvis dette er systemet, så har vi summen av en geometrisk rekke. Det er gitt ved det her. En liten ting. Når jeg delte på begge sider her nå, så gjorde jeg følgende. Jeg gjorde her, jeg hadde, sånn som du sier, hadde venstre side eller høyre side, og så tok jeg og delte på K-1 på begge sider. Hva forutsetter den operasjonen der? Hva forutsetter den operasjonen her når jeg delte på begge sider? Det kan jeg gjøre. Hvis og bare hvis. Ja. Har du opp hånda? Ok. Denne setningen her, det jeg gjort her er å dele på K-1, for det var det vi gjorde her, sant? Det forutsetter en ting. Hvilke? Hvilken ting? Nesten. Han sier K er større enn 1. Det er nesten rett. K er forskjellig fra 1, ja. Og hvorfor kan vi ikke være K like 1 da? Hva er feil med K like 1? K er like 1 er kjempebra, jeg. Da blir det 0, ja. Slik at den operasjonen her, dette steget, forutsetter at k'en ikke er 1, for da deler vi på 0, og det er ikke lov. Så den formelen her forutsetter en ting, nemlig at k er forskjellig fra 1. Ja, men hvorfor kan ikke være, kan den være negativ da? Går det? Ja, hvorfor går det anket til å si det går hvordan det? For det betyr bare at ett led er bare minus en eller annen faktor gange den andre. Og det er lov. Men hva som er galt med k like 1 da, egentlig? For da betyr, hva betyr at k like 1? Hva betyr det? Alle ledene blir like, ja. Så da blir det litt meningsløst, kan du si. Det er helt rett. Hvis k like 1, så blir jo alle sammen like.
Då blir alla led, då det ett led är bara lik det nästa, är lik det nästa, är lik det nästa. Grejt. Då tar vi oss en paus.